Hei, folkens. Nå sitter vi utenfor Horisont her, på et ikke så veldig mye brukt busstopp, og snakker med Tor Bjarne Markussen. Tor Bjarne Markussen. Hvor henne bor du i Åsane, Tor? Jeg bor i Salhus. Ok. Hvor lenge har du kjørt buss? Jeg har kjørt buss siden 2007, så nå blir det 15 år. Altså, jeg er jo en av de som tar en god del buss etter hvert, for det har min arbeidsgiver tvunget meg til å gjøre. Jeg ser det, altså, bussjåfør, det er jo en vesentlig person i mitt liv, at jeg og mine barn blir fraktet trygt rundt omkring. Hva mener du er det viktigste med en bussjåfør? Det viktigste er at han er rolig, konsentrert og har en forståelse for både trafikken og det kjøretøy som han kjører i selv. At man kan kjøre behagelig og faktisk miljøvennlig. Ellers, Tor, tanker om Åsane. Hva gjør du deg av tanker der? For da tenker jeg spesielt i forhold til infrastruktur og den jobben som du har. Jeg tenker det at oppi all debatt som har vært om bybane og alt sammen, så har vi faktisk glemt det som skjer nord for Eikåstunnel, for eksempel. Der er det daglig lange køer, og skjer det en liten ting der, så er alt sammen blokkert. Og da skal alle rundt Salhus, og da blir det bare kaos. Hvilken måte løser vi det på? Hva mener du er fremtiden? Jeg tenker Nyborgstunnel må komme etter hvert. Og så tenker jeg også det at vi må få en designert trasé, en korridor for busser som går inn til sentrum. Og hvis vi hadde hatt en sånn korridor, så kunne vi kanskje, om ikke annet, så kunne vi i hvert fall spart en del av de pengene som er planlagt til bybanen. Og bussen er litt mer fleksibel enn en bybane. Og vi kan sette inn 25 meters busser på rutene. Når du tenker mer fleksibilitet, hva tenker du på da? Hvis det skjer et uheld underveis, så kan bussen kjøre en annen vei. Bybanen kan bare gå på skinner. Så det vil spare tid, og det vil sannsynligvis løse en del trafikale problemer umiddelbart. Tror du det er mange andre i Åsane som har denne tanken? Ja, altså jeg uttaler meg jo først og fremst på egne vegne, men jeg tror det at det er mange som har de samme tankene. Ja, både når det gjelder det som skjer nord for Eikåstunnel og en egen trasé for bussen til Bergen sentrum. Ja, vi så vel kanskje et visst uttrykk for det under forrige valg, der Bompengepartiet gjorde det veldig godt. Absolutt. Men jeg ser jo problemet med å fylle opp sentrum med busser. Så da måtte jo en jo lage et område rundt bystasjonen som en eneste svær rundkjøring. Der man slipper av og kjører tilbake igjen umiddelbart, og ikke kjøre gjennom sentrum, for det er fullt fra før. Jeg må jo si, jeg synes, Tor, det er veldig kjekt å ha kontrære stemmer. Jeg kan si at på den Åsane siden så får vi litt på kjeften fra andre, fordi vi ikke slipper til folk som har andre tanker enn oss i huga bybanetilhengere. Sånn ellers, det å kjøre buss i Åsane, er det kjekt? Jeg synes det er en grunn til at jeg holder på med dette i 15 år. Så jeg stortrives med jobben. Men jeg synes jo det at vi har fått en del utfordringer, for eksempel nå med Tellevikveien som har blitt innsnevret drastisk. Nå holder de på å fikse det, så kanskje det at det blir bra om noen dager. Om noen dager allerede? Om noen dager allerede. På fredag er det meldt at det skal være ferdig. Det høres veldig bra ut. Jeg sier tusen takk, Tor. Det var kjekt at du stilte opp. Helt i orden.